Lisbeth? Hei, Britt. Hallo. Hei. Er Frode hjemme? Nei, han er på jobb. Ja. Ja, men kan du se noe forskjell på meg? Nei, det kan jeg ikke. Nei, men det går ikke an å se heller. Fordi jeg tror at jeg kanskje er blitt millionær. Nei. Jo. Nei, hva er det som skjer? Diamanter. Diamanter? Ja, vet du hva? Hør her. I går kveld så fikk jeg en mail som jeg svarte på. Og rett etterpå så ringte en fyr til meg fra Sør-Afrika. Utrolig hyggelig. Og han hadde altså arvet diamanter for opp mot 20 millioner norske kroner. Altså, du har fått en mail fra... Ja, Peter Drittmann heter. Han er fantastisk hyggelig. Sør-Afrika. Men han har så problem med myndighetene. Du vet at det er så masse roter nede. Ja. Og så fort han henter ut den arven sin. Nei. Nei. Og det er da du kommer inn i bildet? Ja. Han fant meg på internettet. Og jeg skal hjelpe han å realisere den her arven. Mot en liten sum penger kanskje også, eller? Ja, jeg skulle betale, var det 1000 kroner? Nei, 1000 dollar var det. Ja. Ja, det er 6000-7000 kroner da. Men det er ikke så mye, fordi at jeg skulle få 10% av den totale summen på 20 millioner. Men Britt, altså du hører jo, du må ikke gjøre det. Du må ikke bli med på sånt. Det er jo sånn Nigeria-svindel, det. Dette er ikke Nigeria. Jo. Nei, dette her er Sør-Afrika. Vet du hva? Nå synes jeg rett og slett du er litt rasistisk. Nei. Jo, kanskje litt sjalu. Nei. Bitt litt. Nei. Jo, bitt litt sjalu er du. Ja, vet du hva? Du har rett. Jeg er sjalu. Ja. Og jeg synes faktisk dette er en kjempegod idé. Det er fantastisk. Ja, og jeg synes vi skal feire det hjemme hos oss, ja. Ja! Jeg skal si til Frode at han skal ta noe godt igjen. Og så kan du fortelle ham nyheten. Ikke si noe til ham. Nei. Men du gjør meg det. Vet du hva? Ta med noen veninner også. Ja, jeg skal ta med meg Elsa. Ja, gjør det, så kan hun få vite. Jeg har tenkt på en liten sånn shoppingrunde. Ja. Trenger Frode ungene noe? Du, der må du bare overraske oss der, du. Det er helt i orden. Kast deg rundt da, ja.